Jeg vet at folk sier at synden til gjør du Sodomo, det noe sikkert at det var homoseksualiteter? Var det ikke noe verre? Var det ikke bare en parster av det? Det noe sikkert at det var det som god dømte derfor? Jeg vet at jeg sier det her. Og jeg vet at jeg snakker, jeg har hørt folk snakke. Jeg sitter bare og hukser mot. Jeg vet hva året sier. Folk sier at søvelige kanninger og søvelige kjelter sier at det gjør det så eller noe verre ting enn at det er øysene. De kom her og alt folk ikke var. Til dømes nere i Alexandria gjør det her. Det var en gedabok. Og så førde det var en sånn kult, okkur kult luktande. Så stegga det utanfor et hus, og rikva falskje, rikva mannen, du veist. Og førde så inn, og tauko folk. Og nekta av deg. Og lau denne gedaboken heva som vilja vi øyne falskje, du veist. Og forskjellig anna, alt møvelig, rævelig ting. Og så sier de, hatte det som er ikke fyrir seg her. Sånn rævelig ting. Og kanskje mor og alt mulig sammen vi. Men det er ikke det du sørst i Bibelene. Det som du sørst i Bibelene til at Herren hører om rævlige synd til Sodomo. Han sender tvår ønklar nye av vidt om det er så. Og tar suttja menn som krevja at kjenna menn. Hva er det annet enn sodomi, det som tid ut det kallar for homoseksualiteter. Men vi mannen. Som det stender i Romerbrevet 8, men vi mannen virkande hatta som er avsømmeligt, og mottekande i seg sjølven til virlige vittlosynar som er hørselig. Det som du sørst i Genesis 19, tar ønglene komme inn, til det at her kommer menn rundt om huset, og tar krevja bare at kjenne hese mennene. Det vil si at tar vil du hava samkynda samveru, men vi mannen. Det er strikan, det er marsje. Det er det som Romerbrevet 8 snakkar om. Kvinnor tar av fyrir fra til naturlige brudgjennom, ivrig det som er ter brøtt og til naturlige bruk ivrig det som er mot naturene, som løser mennene, færande fra den naturlige bruken av kvinnene, brent og gyrnsunn hver mot i øren. Og leser vi Judas her brev, så det til at tar gaus ivrig til siløyses, til nummer 8, og nasta og fører etter fremmanden holde etter fremmenden kjøte. Det fremmenda det som ikke er fremmend. Det som er i ordan, det som ikke er fremmend. Det at en mævor færsar sina kono, og en kona færsar sin mann, og så det hei saman. Og i høyla av en tjonaleie. Og så det det. Det er ikke fremmend holdt. Men det fremmende at fær etter følge av samme kine, tar det fremmend. Siløyse, det neste sodomi. Ja. Så du har ångan vittnesbord om det i skriftene, at sodomi djaurasex. Du har bare vittnesbord om det i skriftene, at synden tja Sodomo som Herren dømte deg fire, det homoseksualiteter. Og te kunne pjøsse på at her, og hampa det, og kalla det, og rønja, og snakka i ring, eller snakka i ringer, som man sier, rundt om til kun selv, og være snilt, og omdefinera, og putra, og hampa det, og propagandisera det, og jøgnen tikkara fjallmøylar, og ditten og datten, få bisp at smyrje på.
og valsikna det stadigvæk det samme. Det var sodomi, som folk saman av samme kine, det var det som Herren sa, og som han sa til. Nå, så var det sannhet som han hørt. Så det var den rævlige synden. Det var den rævlige synden. Og Romare brev i 8 egentlig lyser til gongdena fra ta folk ordentlig til de blir fullkomlige godleis. Og her færre vi forboja det her, just hatta, at de har givet god opp i sinne sinne og hjärsta, de tilbyr ikke langer god, og de færre fra det naturlige til det som unaturligt. Og det som vi tar suttja til det er for et samme kine. Og halda det var normalt. Ja, fer man så langt utan det, ja, så fer det ut i at folk sammen ved djauron, men det så ekstremt langt ute. Men det halda tid vera, eller det halda folk jo det vera marsje. Det marsje, nei, marsje ta i folk heldur det vera i ordan at folk saman av samme kine. Det marsje. Tja gode. Det marsje tja gode. Og først du atter bare midt i forsen, så var det rævelighets marsje. Det var avhørst, forferdelig, anstidgelig, hva søren sier du? Jeg har ikke hørt det skaft. Jeg har ikke hørt så gale. Tvær menn, sier man. Altså. Folk tog høtte. Men det flyttet det langt ut. Nå aksepterer det her. Tid ferdig nivå marsje. Og det helvetes bispor valgsegnande kun. Det Sodom bispor som sier til at han øysne bisporen tja de samkynto. Ja, jeg har sagt det 4 år, han en Sodom bispor. Han bispor i Sodom. Og Hei Mortensen, han borgarstjøre tja Sodomitten. Og fyrværende lagmaver, han var lagmaver tja Sodomitten. Du tar av alle valgsigna lors, det tar blei bytner å tala, og så standa der å tala. Tar standa ikke tala med ut døy. Nå tar djeva de vinduseglene. Tar valgsigna der, alle samler. Høyla mille vitte. Og håpa Aksel friare. Jeg vet ikke. Det sier at Aksel ur en ordentlig høyme i Klaksvik. Han en ordentlig tryggvande mamma og ditten datten. Jeg lett okkur sutja til. Lett okkur sutja hva bor i noen. Jeg vet ikke enn. Jeg har ikke ansvar til. Synden i Sodom og vær, du har ongan annan vittnesbord enn til at det vær at menn ville være sammen med mannen. Til lykka mykje hva omkrar søvelige kjelter sier. Sørst tar man hoksar om Guds år, tar man hoksar om hva God helder om tingene, så helder man seg innanfor det som Bibelen selv sier. Man fer ikke dum. Man har ikke bruk for nøkron øren. Ankon øren. Tar kom her til huset til Lot og kravde å få mennene ut som var kommet her til å ta vil til kjenne der. Tar. Det stender ikke om at tar du en gedabok eller noe som helst. Tar vil til kjenne tar. Det var synden. Det var det at det var fotler av hårdomsanton og sodomi anta.
Det var til at jeg bo i utdømmen. Hatt syndet til Sodom. The sin of Sodom. Det var det der. Hatt syndet til Sodom. Det det som skriften sier. Abusers of themselves with mankind. 4 Korinth 6:9. Know ye not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? Be not deceived, neither fornicators, kvørst siløysingar, nor idolaters, etla avgodadurskarar, nor adulterers, etla hordrugarar, nor effeminate, kvinnolatir, latas vera kvinner, nor abusers of themselves with mankind. Mankind flirtalsord, men faktisk som djever seg ut i at her, de har omgående bare en partnere. Aldrin. Jeg har sett statistikker det homoseksuelle miljøet i USA, og i størrebyen i USA. 40% av dem har haft 1000 partnere. 15% har haft 500. Og det er bare løyt brøkparter, ungen har bare haft en partnere. Det hatt ganger ikke ute på tjonale. Og til at jeg krever jeg slipper at vujast til bare satanist spott og ikke annet. Hatt ganger ikke ute på tjonale, at det er ikke tjonale. Og vi er omkant tjonale. Aldrin. Ja, men de kunne ikke konsumere av tjonale. Det blir ikke til. Det blir ikke til. Två kroppar av samme kine kunne ikke hava naturligt. Naturliga, kinsliga samvero. Det har vært perverst, og vært bare perverst, og kan ikke være noe annet perverst. Alt som det er. Nor abusers of themselves with mankind. Hatt det misbruk av kroppen vi mankine. Ja. Nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, nor extortioners shall inherit the kingdom of God. De arva ikke Guds rujtje, det som djeva seg ut i atta. Bispor kan fløyte og standa høttenen. Han kan gjøre kvært han vil. Han har Guds ord med seg. Når spørs du skriftene kvært vær synden til Sodom, og kvært var Guds ord så finner du ankan annan vittnesbord innenfor skriftene enn til at det var færen fra tog at være trygg. Ja, men det var langt færen for å bo i siløsesmarsje. Siløse var ikke for dem. Hva er så til nasta som er spennende for deg? Det var sodomi. Jeg svøynast ved samme kine. Og det hadde givet seg ut i Sodom og Gomorra. Og det var det som Gud ødde. Og han sette det fram som et eksempel. Han gjør det 4 døm i urtøymen. Jeg får lese dette verset ur Bibelen Kjøttal. Bare for å vise det kun. En at skjalt i kyrkjebibelene først du det samme på skjortøy. 4 Petrus brev 2 fra 4. Det er så satt som Gud ikke ord i ønglen tar i tar sint av, men støtte tar nyer i avgrunden og sette tar i myrskurshettle at være i værhalde til døms. Og så satt som han ord ikke inn fåttene høymen, men var vårt i nøa, rattfyrer boaren, sjølvan 8. Tog han let flåna komme iver en høym av godleison, og brente steger Sodom og Gomorra til øsko, og dømte tar til øyengar
og sette tar til et fyredøme. Det akkurat det som vi leser ur første King James. Gjør det fyredøme ur tøymen. Sette tar til et fyredøme for tøymen som i framtøyene vil liv og i godløse. Tid få av samme døm, til genge inn i samme døm. Bispo får ikke bjerga til kun. Han får samme døm. Han stender vid slusene, han stender vid porstene og sier, kom inn, henta vi inn, kom ut av brøya vi. Hetter alt i ordan. Tog han til han helvete svikarprofeten som han er. Det er ikke lett å si det. Jeg spytler han ikke ut til å si det. Jeg konstaterer jo en sirkelig stærrønt og et faktum. Så det Judas brev i Dalsa Bibel. Vers 6. Og tar ønglarna som hilde ikke fast vid tignsøyna, men gav opp sin egna bostad, hever han gømt i værhald i evig lunsjon under myskre til døms og henne ståra degi. Øns og Sodoma og Gomorra og bygdnar her og veier, ta et her allukan hatt som heser drive hår, og for et fremmanden holdte. Du driver hår først, men så det den neste. Hva det den neste? Den neste ikke djøra sex, den neste homoseksualiteter, som de kallar. Det øyde sodomi, sodomusynden. For et fremmanden holdte. Det som bisper heldur var i ordan. Et fremmanden holdte. Vi suttja det her. Hva det her for et fremmanden holdte? Jo, her kommer menn, og krav du å kjenne menn. Menn vil du hava kinsliga samverd vi øre mannen. Det for et fremmanden holdte. Det synden til Sodomo. Og Janna. Du kan ikke skikva det her ut til verre ting enn det. Det just det. Det just synden til Sodomo og Gomorra. Den samkynta akten var synden til Sodomo og Gomorra. Og Janna. Det kunne ikke valgsigna det her. Kyrkjan hever noen valgsigninga djeva til at det her. Hva i kyrkjen hvis hun gjør det? Så er hun ferdig i strykene, så kan fæne nøya det kun. Ono Næs, så kan fæne nøya det. Jakob Frøriksson, så kan fæne nøya det. Og hva jeg sier til det? Jeg tar et langt vurs til å fæne nøya det kun. Det fullkomliga blindair. Starblindir og støyndair. Vai tøymen som tryggva det kon, vai tøymen som fylgja det kon. Føringar blivne pinnbutter. Vittløyt av fjallmiddelen. Høyla dolkai. Og hvor blir vi snakke om det her? Tog jeg det ikke i steg enn. Og jeg så ikke til at jeg legger innslo om det her, og tås om det her, for at lustar. Og jeg har en byrå av min hjärsta, ja, det tror ikke så herlig til å sigast. Og ved det hårst har jeg sida, ja, så sier det atter. Og fløyre har skrivet til min, og jøgn årene og sagt, og takka fire. Det innslå og det taler jeg har haft, og i måte som tenker noen, at det godt, det vaskande, det høyre så negv at du får kjærsta. Ja. Synden til Sodomo var at menn vil du kjenne menn. Det var ikke annet. Du kan ikke legge ting inn i skriftene. Fra søvelig og kjelton til måla pukk. Herren hørte til at det var rævlige synder i Sodomo. Han sendte tvær ønglar. Og så vi så ikke hva det var.
og lesa vid ærastan, lesa vid Romerbrevet 8, 4:6-9, sånn Petrus brev 2 og Judas, så sutja vi til. Du sørst siløse, og så etter fremmanden holdt. Og i Romerbrevet 8 sørst du til føre fra til naturlige brudgjennom, iver i det som i møte natturene. Hatt det til. Du finner ikke annet enn at her skriftene. Hatt det som det gjør du. Og til kattler det nå at det bare samkjent til å kjenslig orientering på ditten datten. Det ikke så sånn godsherre på det. Det selv færen fra det naturlige til det unaturlige. Og det begynner ta i du åpna det for deg. Ja. Lykka som ødla andre ting. Ødla ting kommer inn ta i du åpna det for deg. Det er stand med slukon. Du kommer ikke utan om til at det er sint. Du kommer ikke utan om til. I Guds egen det sint. Oansett hva bispo sier. Gjør så vel. Folk vil så sjåvand i Østen sia. Når folk brøyner alltid at bjerga seg. Alltid at folk er så forherra og oppsnissa. Jeg vet at jeg sier så, ja, men affæret til fremmanden holde, kan det ikke østene være at det er ferien til vårt? Kan det ikke omfatte østene? At det er ferien så lengt at det er ferien etter djauren til vårt? Pjøves det endelig å være til at folk er så sjuk etter å få det å være akseptabelt at tvei av samme kine skulle være sammen. Men jeg har sagt det om det. Jo, affæret til fremmeden holde kan så østene omfatte det affæret til djauren, sjåvande kan det til. Men det er ikke her god setter strikene og i årene. Du sørst det her kommer menn som vil kjenne menn. Det var strikken. Og leser du Guds ord annars, så sørst du at her. Romerbrevet 8. 4:6-9 til misbruker seg selv i mannkjene. Misbruker sitt likam. Rom 8 til vann er sitt likam. Færa fra den naturlige bruken ut til det som er mot natturene. Ja. Og sånn Peter 2 og Judas vers 6 og 7, det er så at det her silløse, og så ta nast, og det Guds ord er alltid trinvus, silløse, etter fremmeden holde. Men så spyr jeg vidt, etter fremmeden holde, hva merker det? Ja, men Guds ord her omtaler Sodom og Gomorra, og vi øyer til frasøktene og i Guds ord, og i Genesis 9, så hittar vi her, hva er det her for at fremmeden kjøte? Er det til at det er for at djauren? Nei, hikk. Hetta falt ikke her i Sodom, til å være så løs at menn vil du kjenne menn. Så høy du sverre på det her. Men folk vil ikke høyre sverre, og folk vil ikke gautaka sverre. Du folk er fullkomlig dævel besett i det. Det er fotlig fanan og fotlig lykken, og tål ikke høyre sannløkken. Og så får det til svikaprofeter og talere som sier at det kan akkurat det som du vil høre. Og som rønner Guds ord og ikke forstand av i høyden. Og tar du høyre en mann som sier at det kan sannløkken akkurat som han er, så sier det at det er svekker. Og jeg ble enda beskilt av Østen for å være. Blev vi en tøyst beskylda for å være du måste bestemt være homoseksuelle sjølver. Du blev vi snakk om det her. Tid blev vi snakk om det her. Til atlastene.
Til hver forsøy og hver sending og hver du kanskje hittir sjøvnarbjørk kvalt utan du høyrer om at her. Og jeg har pratika og møte du. Det akkurat som alt vi i samband med arabarna og jødarna. Alt som arabarna gjør blev korst ivra jødarna, og jødarna blev gjør det til syndabukkar. For alt det som arabarna gjør. Det akkurat det som går fyrir seg det. Akkurat det. Det kristne å være gjør det til rævelig, for jeg sier til sannløgan, vita sannløgan. Og det visste han for 20-30 år siden, men nå det flott, glien. Samfunnet ikke til å kjenne atter. Fra at jeg var smadranker. Ikke til å kjenne atter. Falt ikke hvordan det hukser, og hva det helter om tingene, det ikke til å kjenne atter. Selv de eldre, nekva døymon, det fullkomlig kauput i ødene. Glien og hava mist fautafeste. Tog folk sånn at det henga saman vid massan av flertall heldre til. Og nå snakker tog at folk sita saman i falsta og ditten og datten, så snakkar de, og så flytar de seg etter hva flertall heldur. Så borte folk. Jeg skal nekve vel, du slett ikke sitte sammen vi som kubut av falskene. Vi slett ikke høre et år som det er å si. Ikke et år, kunne eta lost, gjør så vel. Så at han bibelska definisjonen av sodomie, det tvei saman av samme kine. Det den bibelska definisjonen. Det det som du finner i Bibelen. Deuteronomion 3:16, det skal ingen håra være døden og Israels, eller en sodomittur. Hva det så en sodomittur? Ja, det som det gjør du her i Sodom. Ja, hver har vi det? Det har vi til Genesis 19. Les det. Hva det hender her? Men vil du være sammen med mannen? Ok, så det sodomi. Så det sodomi. Og det som verre enn det, hva kallar Bibelen det? Det kallar Bibelen for kjenska. Men hva sodomi? Det tvei saman av samme kine. Og det dømte god. Det slipper ikke å ta noe om det her.